Hva har vi vært på kjøkkenet og funnet fram litt saker? Og? Nå skal vi undersøke tettheten til ulike væsker. Hvis vi starter med den. Vi begynner med salo da. Ja, og... Ja, vi kjør på. Ja, kjør på. Så forbered jeg vannet. Jeg tar bare litt rød konditorfarge i vannet, bare for å... Gi litt farge. Så den, det er vannfasen. Og dette lar seg jo enkelt gjøres hjemme på. Ja, ja. Jeg tømmer langs siden. Nå blir den liggende opp på såpen. Ja, ja, jeg ser den. Fått på de andre lagene. Ok. Nå er det oljen. Ja, den vet vi jo flyter opp på vann. Ja, men jeg holder... Bare guff på. Der, ja. Og så er det spriten. Ja. Så her ser vi. Tydelig lagdeling. Sånne lavalamper er jo ganske populære, ikke det? Ja, se her. Det er veldig kul for seg. Så vi legger litt olje opp på vannet her. Sånn blir ikke det bra? Ja. Ja, da har vi to klare faser. To klare skikt, ulik tetthet. Ja. Og så drøsser vi på litt sand. Ja, prøv med litt igjen, og så ser vi hva som skjer. Saltet dette jo ned, ja. Ja, dette igjennom. Dra med seg litt olje. Ja, men... Så... Men en lavalampe da, de var jo litt mer futt i de. Ja. Nå. Der gjør det seg nå. Så tømmer du bare på nå. Pøs på. Enda mer. Se her.